Første kampen vi skal ta for oss I dag, det ungdom mellom Norge og Sverige. Og det Linus Øberg og Lars-Sander Eriksen som vi her følger. Men vi kan jo ta med oss også da at det norske laget blant ungdommene bestod av Lasse Alexander Lundby, Kristoffer Andresen, Kasper Øverby, Lars-Sander Eriksen som vi ser da I rødt, Hermund Opphaug, Emil Dahl og Henrik Rædegård. Og vi inne I kampen, og det står altså fortsatt 0-0. Lars-Sander Eriksen, altså det, en av de håpefulle fra Notodden, var mange tøffe kamper her. De skulle ut I disse unge bryterne, og det var også vektklasser her som ja, man kunne, det var ikke innveien på samme måte som man vant til fra andre stevner, så man kunne være litt uheldig å møte brytere som var kanskje litt tyngre da. Ja, vi ser at det Linus Øberg da fra Sverige som tok første stikk her og tok det første poenget. Så Lars-Sander Eriksen da fra Snøgg bryteklubb har en jobb å gjøre nå. Første omgangen da ferdig, og det Øberg som har et lite overtak da, men her alt mulig. Ja, det snur seg fort i bryting. Vi ser de akkurat har kommet I gang med andre omgang, og det ja, tett kamp her nå. Var jo veldig bra trøkk i hallen her når hjemmebryter Lars-Sander Eriksen da fikk ja, en tett og fin kamp her mot Linus Øberg. Ja, det som vi har vært innom da, store tradisjoner for bryting her I Notodden og Snøgg bryteklubb. Det et stort arrangement og stor stolthet da selvfølgelig i dette arrangementet her. Og her ser vi Lars-Sander Eriksen tar to poeng og vinner faktisk denne kampen han. Og vi har selvfølgelig tatt en prat med denne unge, spennende bryteren. Lars-Sander, du fikk virkelig kjenne på trøkket I hallen her. Fortell litt om hvordan du opplevde den kampen. Nei, altså, det var jo veldig gøy da. Og så I hvert fall når jeg på hjemmebane. Kjente litt mer på nervene, men ellers så gikk det greit. Og så var det jo veldig deilig å komme på matta igjen da. Og når jeg kom ned I parter, så klarte jeg å stå imot. Når jeg ble dømt opp igjen da, så var det egentlig bare å jakte poeng. Og da fikk jeg jo kastet den da, så da gikk det jo greit til slutt.